sakta sikkert. Men vi la han her. Ansvar der, bra jobb der. Oppover til sånn, ja. Og så nå må du bare slite. Slite han ut. Håper han holder. Opp til stangen, venner. Og hold gjerne høyere opp, sånn som jeg lærte. Nei, ikke sånn, men den andre hånden, hvis det er enklere for deg. Og så når han ikke går, så sveiver det rolig. Opp til stangen. Sånn her. Ja. Og så, du kan ha stangen på magen, sånn som du sa i sted. Sånn, ja. Det her er en fin fisk. Det er ikke bra for mye, altså. Der er han! Gå lenger bort sånn, ja. Opp til stangen. Faller. Han går ut til stemmen igjen. Nei. Der er han! Veldig fin laks. Han er ikke sliten. Så dra inn mer nå. Rolig, men dra inn. Bare dra han. Jeg går lenger inn mot land. Jeg ser ikke fisken nå. Der er han! Ja, bare opp med stangen.